Jeg er hvor? Kan ikke røre meg. Kan ikke. Føler ingenting kaldt. Varmt. Skulle fryse med all denne snøen oppå meg her. Ligger over meg. Hvorfor? Jeg har ikke tid til å sitte her. Jeg har ikke tid. Må røre meg med. Jeg kan ikke. Jeg må komme meg gårde. Husker jeg. Jeg må. Ja. Nå husker jeg. Måtte komme meg gjennom linjene. Måtte gi beskjed. Kan ikke røre meg, men jeg må ha gårde. De kommer tilbake. Hørs. Lyder. Skogen. Trærne. Hva er det? Kommer noen hit? Barn? Jøss. Gud slår. Se meg. Se så fin den er. Den er sikkert gammel. Kom, må vi stikke hjem. Stikke hjem til meg. Hjelp meg. Ikke gå.